I Stavanger er det grått og trist, relativt kjøligt og utrygt for både regn og sludd. For å håpe at det ikke blir sludd da, for det er jo noe skikkelig drit. Det er nesten like gale som snø det. Jeg ønsker alle i Stavanger en riktig, riktig fin dag. If you don't have any art, you're pretty much lost. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap! Hetenskap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå er det sånn de jobber under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut og utlå fleksen til.